100 meter til start i dagens Nienløp FNBs finale, dagens Dobland avdeling, også supertrippeløpet hvor 11 Rico Lundager, Magne Olsen er favoritter. Vi er i gang med dagens niende løp. En crisscross face bra med ut fra start. Utenifra kommer fem Wifi. Fem Wifi som tar føringen. Får opp til seg åtte Glad Cocktail TNE i første sving. Lederyggen for en crisscross face. Annen utvendig fire Hjølmes Jet. I tredje utvendig 11 Rico Lundager. Inn på oppløp for første gang da med fem Wifi der foran. Fire Hjølmes Jet nå først i annet spor. En crisscross face da i lederyggen. Vi passerer første fem etter 16 blank. Tre runder igjen til mål da for fem Wifi som har fire Hjølmes Jet halvveis på utsiden. En crisscross face i lederyggen. Annen utvendig 11 Rico Lundager. Tredje innvendig 8 Glad Cocktail 3T. I tredje utvendig 7 Speed Cavallino. Så i fjerde innvendig 10 Gelnot Trotter. Fjerde utvendig sitter 9 Mertas News ut på bortre langside. Gjennom galoppen har Toden Snilland vært og befinner seg langt bak feltet. Vi går mot passering første 1000 gjort etter 16-1. Jevnt tempo da med fem Wifi der foran. En crisscross face i lederyggen utvendig. Fire Hjølmes Jet Jan utvendig. 11 Rico Lundager ned mot siste sving. Da angriper 11 Rico Lundager samtidig som fem Wifi forsøker å stikke. Fem Wifi får en par lengder tilbake til en crisscross face inn mot oppløp. Innom en kort galopp, 11 Rico Lundager inn på oppløpet. Det er fem Wifi som har fått en nærmere 20 meter til en crisscross face. Ute i banen avslutter 7 Speed Cavallino bra, men det er fem Wifi det handler om der foran. Fem Wifi og Jomme Blekkan tar hjem dagens niende løp foran 7 Speed Cavallino. Tredje i en crisscross face.